Gadeliv, smoker weed. Noen snorter speed. Andre selger kilo med kokaina, så kurerer en Nina. Hun er keen, ja. Hvem er clean? Mitt team, men du forstår mitt rim. Noen har hemmeligheter fra NASA. Du krasjer. Gikk på butikken, knasket. Slutt deg det til du knarker. På gaten finner du masse merkelige folks, men mesteparten av lojale folks er i fengsel, bro. Men yo, jeg har et team å ta med God, bro. Et dream chaser, push up, fuck haters. Blondt hår, jeg fucker meg med svart hette genser for å føle seg gangster. Gangster. 40-85 тут. Какие дела? Каждая строка пропитана домами, так же сильно, как стены подъезда кумаром. Процесс записи зависит от скорости роста мощи моего города. Он задыхается от переизбытка гламура, в то время, когда хотят кушать люди. В клубах все носы в носах, денежки, рваные чулки в моде в этом городе. Тут рекламные щиты ставят перед выбором: быть редким видом или быть редким пидором. Тут возможности сведены на минимум. Во вторник, понедельник, привычно уже, а так кризис 24/7. Весь кэш бухло, грязных сук в постели. Это канитель везде, и в Риге дома, и здесь на острове. 40-85. Что? И... Как слышно там, а? Как слышно там, а? Ja, 40-85. Så vi har noe champagne. Yo, Aprelski, min venn. Yo, Aprelski, min venn. Av og til henger med en gjeng farlige menn. Noen er psycho i hodet, de hører stemmer, men stemmene mine sier disse mennene. Ikke noe for deg lenger. Machetter kapper hender. Mine venner eller uvenner. Går på natt og står på hjørnet, henger, kjenner penger. Stapp en glokk i trynet på deg hvis du har glemt det. Word on the street, folk sier mens har mye peace beat. Forskjellige ting de har hit. Jeg chiller low-key. Av og til move key, tjener cash til G. Shout out Aprelski. Ja, man, du kjenner sine 40-85. 40-85.